Herregud. Så her har vi jo da Brage. Ja. Dere kan jo få holde han. Ja, veldig gjerne. Å, se så søtt. Så liten. Hei. Hei. Sier de ikke noe når de er så små? Nei, de er veldig rolige generelt, egentlig. Ja. Jeg er så redd for å miste den, ja. Ja, man blir litt redd, ja. Men man vender seg til det. Ja. Herregud, så liten. Hei. Brage. Så fint. Fordi jeg har liksom tenkt litt på navnet hvis jeg skal ha hund også. Ja, det din babys? Er det babyen din? Er det babysen din? Ja, sånn, ja. Er det sånn? Vi kan gå bort dit. Jeg har en liten pinge til valpene. Ja. Herregud, så koselig. Herregud, så koselig. Jeg elsker fargen, så... At du helt perfekt. Er du så fin? Det ingen tvil om at det var kjærlighet ved første blikk mellom Harlem og Brage. Det blir ikke noe mer kos for meg, skjønner jeg. Nei. Hva synes du, Harlem? Ble du overrasket? Ja, veldig. Han visste ikke hvor han skulle, jeg sa han skulle ha bade. Å, ja. Så det er veldig spesielt det vannet der, håper jeg. Ja. Men det var det jo også, da. En av hovedårsakene til at vi drar ned til Ingrid er jo å se hvordan Harlem er med hunden. Bare få en sånn siste bekreftelse på at Harlem skjønner alvoret. For oss i hvert fall, som jeg tror på generell basis, er det jo å skape en, trygge omgivelser inne som er rolig. At man da ikke hauser og løper og høyer og skriker, for da blir hunden stresset. Ja, ikke sant. Da bjeffer den. Ja. Og det er sånn, ikke kaste ball inne, ikke leke hardt inne. Jo. Det gjør man ute. Så du er inne, så er det inne, og ute i parken, så er du hund. Ja. Og det er veldig hyggelig for gjester også, ikke bli liksom angrepet av en stresset hund. Ja, ikke sant. Veldig slitsomt å komme på besøk til noen. Og så må du kaste ball og pinne, og hunden skal hele tiden være engasjert. Og det tror jeg vi må være samkjørt om. For nå var Kennedy en stor hund, men han var en stor liten hund. Ja. Hei. Men det er hver gang du skal ta deg en tur, så kommer du inn, og du vet, dette været her er jo unikt. Ja. Vent til det er snø og salt, og man skal vaske og bade, og så er det hår overalt, så det... Liker de å bade? Ja, altså, hvis du kan jo prøve. Ja. Greien er at den er så liten, at er det strømminger, og så videre, og så videre. Jeg tenker på liksom sånn generelt liksom, for alltid. Åja. Men jeg er fortsatt litt sånn, ja, bittelitt sånn skeptisk, om Harlem skjønner alvoret da, at dette er mye mer enn en bare en kosebamse. Herregud, så vakker. Gud, man er så søt. Hvis han biter og sånn på ting, sko, sofaer. Ja, altså som oftest, hvis den blir sånn skikkelig hyperbitete, så går den i bingen, da er det time out. Ja. Og hvis den biter dere, så kan man prøve å si sånn, au! Så vakker. Hva synes du, Harlem? Det er kjempegøy. Ja. Det var litt skummelt. Ja. Herregud, skal vi liksom ta vare på en sånn her? Men jeg har veldig lyst på en sånn her. Jeg har hatt lyst på hunden kjempelenge, så lenge jeg kan huske, men jeg har liksom såpass respekt fordi at jeg har ikke hatt tid og plass og sted. Så jeg har liksom ikke skaffet meg hunden, bare fordi jeg vil det. Det må jo være riktig. Altså, det viktigste er jo at de får det de trenger, og at man har muligheten til ikke å gi dem det, da. Ja. Etter å ha fått treffe Ingrid, så opplever jeg veldig sterkt at Harlem skjønner alvoret av å skaffe seg en hund. Og det er viktig. Det ser ut som det er litt mye her. Jeg skal ikke lyve. God natt. Ja. Det er jo ingen hemmelighet at vi skaffer oss hund primært på grunn av Harlem. Men å sitte nede i Tønsberg og få kose litt på Brage og se hvordan ting er, så det er jo ikke fritt for at jeg gleder meg bittelitt også. Og hvordan føler dere nå? Altså med hunden og sånt, det er dere vil ha han? Ja. Ja, absolutt. Og nå er jeg ganske trygg. Ja. Både, ikke bare på deg, det er jeg i hvert fall trygg på, men at jeg har den virkelig... Jeg føler meg veldig trygg på at dette valget her blir bra. Og at han kommer til å kanskje være den mest bortskjemte hunden i hele Oslo. Det kommer han til å bli. Det jeg kan vel ikke egentlig få ønske noe bedre for han. Vi er leveringsklare 2. september. Det er ikke så lenge til det, da. Det er bare 2 uker til. Du, så herlig.